Nå som IMI jo begynner med åpen himmelstevne og sommeren, så blir det jo mye campingliv. Og for mange som meg, som ikke har hatt noe camping i oppveksten, så blir det viktig for oss å lære noen triks av noen som har gått foran og kan vise vei. Jeg personlig har bare ett minne fra camping i min oppvekst, og det er da min mor kom og så mitt hus som jeg hadde kjøpt. Mitt første hus, jeg var veldig stolt, så sa hun, ja, Øystein, hvis du tenker at det er en campingvogn, så er det jo ganske bra. Det er mitt eneste campingminne. Tips og triks skal jeg nå gi dere, så ikke du ser det som en komplett idiot når du stiller opp på campingplassen, skal sette opp forteltet, skal prøve å gå på do for første gang på doen. Det er helt veldig elementære ting, men du vet ikke, derfor er jeg her, din beste venn, i dag. Når du kjøper en campingvogn, så følger du med sånn som dette. Og jeg bare sier meg at dette er flaut, ikke sant? Jeg kom første gang og hadde en sånn med meg. Så ser jeg han neste som kommer med vogna. Han har elektrisk drift. Ja, se nå. Du kobler den på, for du må ha en stabil vogn. Så ikke han tipper. Veldig essensielt. Bang! Ferdig. Hadde jeg brukt den, så hadde jeg sikkert stått der ennå. Ja, og nå er vi på utsiden av toalettet. Her ser vi, det er veldig viktig, her er det lås. Hvis du ikke har lås her, så kan noen komme og stjele det som er inni her, og det er jo veldig attraktivt, har jeg fått høre. Så hvis du bare drar i den, så her har vi tanken. Her har du alt som du før var inne, er nå ute, og du vil ha det ut. Og da er det bare tømme, du tar den ut sånn, og så bare heller du ut i doen veldig lett. Ikke noe å være redd for. Det som er genialt, men en del campingvogner har i tillegg til doen inne, så la oss si at du kommer, du har vært ned på sandstranda, og du skal bare tisse. Da har vi en mulighet så du slipper å gå inn og skitte til vogna. Da har vi denne luka her, hvor du bare, veldig kjapt og greit, så kan du gå ned på stranda og kose deg. Veldig tidsbesparende. Men husk å låse. Ok, mange de tenker, åh, det er ekkelt med do, og så er det jo helt likt som hjemme. Det er knapp du trykker på når du er ferdig. Det eneste du må huske på, det er at oppi her, så er det et spjel. Så du må dra i den, for å åpne opp ned, så blir det bare klumpende. Til slutt så blir det et fjell som ikke du vil ha. Jeg viser. Veldig lett. Kan du hjemme sitte på do? Mens du vasker håret. Mer tid på stranda, sier jeg bare. En av utfordringene vi har i vogna, det er fukt. Derfor er det viktig da, som jeg har her, en fuktfanger. Du vil ikke ha fukt, vet du. Det er varmt, du blir svett, og det er viktig å gjøre noe med det. Jeg viser deg et annet triks jeg har, hvis du blir med meg inn på badet, som hjelper mot fukt. Jeg må si, dette er ikke produktplassering, men dette er jeg selvopplevd og lært gjennom i hvert fall 3 uker med camping. Et av de viktigste tingene når du skal campe, det er å ha WD-40. Her står det, den driver ut fukt. Den smører, løser rust, stopper gnissel. Den gjør at ting ikke knirker, og det er viktig når du er på en campingplass. Men ikke minst, når det blir veldig varmt, som i sommer når det var 35 grader, så hjelper det ikke med vanlig deodorant. Da er dette det eneste som duger. Ikke sant? Ikke sant? Litt av dette som duger er helt fantastisk. Du svetter ikke på en uke, jeg lover deg det. WD-40. Ja, en av de viktige tingene er å finne seg en vogn som har en hylle her til å ha Bibelen. En annen ting er at da slipper du at puta faller ut av vinduet, noe som er veldig lite heldig. Ja, en ting som er kjempeviktig, det er at du har gassalarm. Når du har gass, hvis gassen fylles opp i vogna, så dør du, og det vil du ikke på tur med IMI. Så det som er viktig er at du har en gassalarm.
den begynner å hyle når det er mye gass i rommet. Nå har jeg et lite tips som, altså, learn by doing. Jeg hadde kjøttkake med ertestuing. Følger det natt, da jeg våken hele natta, den hylte hele natten. Ikke spis ertestuing på camping. Liten vogn, gassalarm. Da har du lært litt mer om campinglivet. Lykke til, vi ses i sommer på åpen himmel i Grimstad 2015.